jeg Bent Helen, flettemamma. I dag har jeg med meg Nora, og vi skal vise hvordan du kan lage en utenpåliggende sjuflette. Og jeg vil anbefale deg å ha prøvd å lage 5 fletter utenpåliggende før du begynner med denne fletta, for det er det samme prinsippet. Del håret inn i 7 deler omtrent like store, det er ikke så veldig farlig. Vi skal ta inn hår underveis. Legg merke til hvordan jeg holder. Den ytterste delen den går inn i handa, låses med lillefingeren. Den neste delen den går mellom, altså det skal gå en del mellom hver finger. Da har vi kommet til 3. Der er vi kommet til 4. Nå har ikke vi flere fingre igjen. Og da deler vi på 2 siste og holder dem i motsatt hand. Det jeg da skal gjøre, nå har jeg tatt litt for masse hår der, så jeg bare tar ut igjen litt fra den ytterste. Nå skal jeg begynne fra ytterste siden, og så skal jeg legge delen under den ved siden av. Nå kan du tenke litt som et sånt veveteppe, men han skal under, og så skal han over den neste. Hele tiden jobber med den ytterste delen. Og så skal han under delen ved siden av igjen. Sånn. Da kan jeg holde de delene sammen, for nå ligger delen imellom dem og deler dem. Ser du det? Den går under nummer 2, over nummer 3 og under nummer 4. Og så blir den nye midtdelen. Så begynner vi fra motsatt side, skal vi gjøre det samme. Den ytterste går under den ved siden av, over den neste, og så går den under den som ligger i midten. Sånn, der har vi flettet en hel omgang. Du får et kryss på midten. Og vi har 3 deler her, og vi har 4 deler som ligger i den handa. Nå skal vi begynne å ta inn hår. Da holder jeg håret ved å legge 3 av delene inn i der. Så lar jeg den midterste gå over handa. Den kan jeg slippe, for den kan jeg ta tak i etterpå. Og så bruker jeg tommel og pekefinger til å tre tommel og pekefinger inn under her for å få tak i det jeg skal gjøre. Og det jeg da gjør, da tar jeg inn hår fra kanten. Du kan bruke kam hvis du vil. Du kan bruke fingre og det smak og behag til å ta inn. For en måte på hvor masse vi skal holde styr på. Sånn. Og så legger jeg delen, da ligger den på plass under nummer 2. Han ligger på plass over nummer 3, som jeg tar opp igjen som lå løs. Og så ligger han på plass under den i midten. Sånn at det blir den nye midtseksjonen. Så jobber vi bare litt gjennom håret, så vi tar ut det som er av flette nederst, sånn at ikke vi får floke etterpå. Sånn, da har vi tatt inn hår fra den ene siden. Da ser du at vi har den nye. Nå er det den forrige ytterdelen ligger der, under og inn i midten. Den nye ytterste delen ligger 1, 2, 3. Og den vi tok inn i nummer 4, og så har vi 5, 6 og 7 som ligger der borte. Da tar jeg de 3 borterst igjen, låser de inn i handa på samme måte som på andre siden. La den som nå ligger i midten, ligger løs over, går over den, under den, og så griper jeg den ytterste. Tror jeg at jeg skal bruke en liten kam til å ta inn hår der. Sånn. Nå når jeg har den kontrollen på fletta hele tiden vet hva jeg har gjort, så kan jeg jobbe med flokene og ta ut hår underveis, for jeg vet at den allerede ligger på plass. Så når jeg tar tak i delen igjen nå, så er det den ytterste. Jeg henter opp den forrige delen som lå under der. Den ligger over de andre, så den forsvinner ikke inn i håret. Og så tar jeg den. Og da er jeg på en måte på plass igjen. Legger alle 3 delene på samme måte under. Så går jeg over den neste, og så går jeg under. Hvis du synes det er lettere, så kan du låse den mellom 2 fingre. Det gjør jeg av og til. Når det er masse hår i omløp, så er det av og til litt lurt. Sånn, da tok jeg inn hår. Og når jeg da tar den ned igjen, så ligger den på plass. Under den første, over den andre, under den tredje, og er på plass som ny midtdel. Så jobber jeg på samme måten, og nå skal jeg egentlig gjøre akkurat det samme nedover hele bakhodet. Helt til vi kommer ned til nakken, der vi skal ta med det siste håret, sånn at vi får en fin flette som henger ned. Når du kommer ned i nakken her, så skal du fordele resten av håret. Så begynn allerede en omgang før, sånn at du har litt hår igjen, og planlegg det, sånn at du ikke får denne flepsen som ligger ned. Det er ikke noe fint. Ta inn hår,
Fortsett på samme måten. Legg det under den ved siden av, over den neste, under den i midten, og gjenta fra andre side. Nå, hvis du legger merke til det, så legger ikke jeg fingeren på samme måte som jeg gjorde her oppe. Trer ikke, for nå jobber jeg med så masse hår her nede at nå er det vanskelig å få det fint. Det er lett at fletta blir løs. Så det her nede så gjør jeg det som følger. Jeg tar delen og legger den under. Nå ligger den faktisk under alle, men jeg bare låser den. Så ser jeg låser rett og slett den ytterste delen, til jeg får tatt inn hår. Sånn. Så legger jeg den under del 2, og så finner jeg den igjen under vingrene mine her. Sånn at jeg får legge den over del 3. Nå er det masse hår, og det er masse deler, jeg skal ha inn resten. Og så får jeg den borterste. Det siste håret tar du inn ved hårfestet, og så fullfører du flettet som en vanlig 7 fletter nedover ryggen. Det er lett at det blir litt, når håret blir litt kortere på endene her, så er det lurt å bruke litt vann, sånn at det limer seg litt fast, for det er mange hårdeler å jobbe med på en gang. Sånn, så skal den gå under den ved siden av, over den neste og under den i midten. Så er den på plass igjen. Ofte så blir delene her nede på slutten litt av ulik lengde. Det gjør ingenting. Du kan enten jukse den, hvis det er en som er litt lengre enn de andre, så kan du ta, eller hvis det er en som er kortere enn de andre, så kan du ta hår og jukse til litt. Det gjør heller ingenting om akkurat den enden her nede under strikken blir litt lang. Det spiller ingen rolle. Det er en flott flett i seg selv, så det gjør ingenting om det blir sånn. Setter på en liten strikk. Sånn. Jeg liker å bruke de her små blanke strikkene, som ikke viser så godt i håret. Og så går vi over nå, og skal vi prøve å gjøre den jevn og fin hele veien. Da drar jeg i flettet. Hele veien opp. Her oppe hadde jeg dratt litt, går den å dra litt underveis. Eller du kan dra når du er ferdig med den. På de løse flettene som har så mange deler, så går det greit å vente til slutt også, fordi at den vil likevel legge seg utover. Sånn. Da er den utenpåliggende 7 fletter vår klare. Vi er klare for den siste spinn. Skal vi si ha det i kamera, Nora? Ha det!